5-8 eksponensiallikninger og potenslikninger. Eksponensiallikninger, det er likninger som er på formen a opphøyd i x er lik b. Før vi går i gang med selve likningene, så skal vi repetere noe vi har snakket om før, nemlig vekstfaktor. Dersom vi har en økning på p prosent, så er vekstfaktoren lik 1 pluss p delt på 100. For eksempel, økning på 8 prosent, da får vi en vekstfaktor som er 1 pluss 8 delt på 100, altså 1,08. Og med litt trening så går vi gjerne rett til at vekstfaktoren er 1,08. At noe øker med 8% er det samme som å gange tallet med 1,08. Hvis vi har en nedgang på p%, da er vekstfaktoren lik 1 minus p delt på 100. Et eksempel på det kan være at hvis vi har en nedgang på 7%, så får vi en vekstfaktor som er lik 1 minus 7 delt på 100, som er 0,93. Her kan vi gå rett til 0,93 når vi har fått litt trening. Det kan være lurt å tenke 100 minus 7, som er 93. I eksempel 1 skal vi se på firma AS, som har som mål å øke omsetningen sin med 8% per år. I år 2010 hadde de en omsetning på 500 000 kroner. Hvor mange år vil det gå før omsetningen er 800 000 kroner, dersom økningen er 8% per år? Med en økning på 8% så har vi altså en vekstfaktor som er 1,08. Omsetningen til bedriften som en funksjon kan vi skrive som O av X er lik 500 000 gange 1,08 opphøyd i X. Der x er lik antall år etter 2010. For å løse dette grafisk bruker jeg GeoGebra. Jeg skriver inn O av x er lik 500 000 ganger 1,08x. Og i tillegg y er lik 800 000, som var den andre y-verdien, funksjonsverdien. Jeg vil da få et grafbilde som ser ut noe sånt som dette. Vi vil skjære y-aksen i 500 000. Y lik 800 000 blir en vannrett linje. Kanskje sånn som det. Løsningen finner jeg ved å finne skjæringspunktet for disse to funksjonene. Altså ved å bruke skjæring mellom to objekt. I dette tilfellet fikk jeg skjæringspunktet 6,11 og 800 000. Det forteller meg altså at det tar litt over 6 år før omsetningen har kommet opp i 800 000. Det tar altså litt over 6 år før omsetningen passerer 800 000 kroner.